Herman Hegseth presenteres av Frusj, Kondomeriet og Akademiet. Vegard og X-Funky handler jo om at Jørgine trener Vegard, men det ble også laget en spin-off-serie her, hvor målet var at Vegard skulle lære Jørgine å bli hyggelig. Den ble aldri vist, men her er noen klipp. Så lov å liksom gå litt sånn lett og lede litt sånn, åh, Gud, så deilig verden er på en måte, ikke sant? Men i alle dager! Der kan du, bare gå vinduet, dette tar jeg. Ikke sant? Ikke så streng der. Litt hyggeligere bump. Når du dunker borti da, så er det litt mer sånn, herregud! Når dunker jeg borti deg, så sier du bare, herregud! Oi! Herregud! Jeg går helt inn i mitt eget hode, beklager. Det går så fint! Ha en nydelig dag videre! Så sier du det samme. Au! Er det tungt allerede? Åh, smil litt mer. Kjør! Litt smil. Kom igjen! Litt, du. Kjør! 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 Åh! Wow! Wow! Ja! Dritbra! Og du er den beste jeg vet om Stefan. Du er den beste jeg vet om Stefan. Du er pen og snill. Du er pen og snill. En kølsvart kaffe. Ja, litt mer. Hei! Hyggelig å se deg. Hei! Hyggelig å se deg. Ja. Gud, så flott du ser ut. Gud, så flott du ser ut. Ja. Kunne jeg fått en svart kaffe? Vær så snill. Kunne jeg fått en svart kaffe? Vær så snill. Ja. Takk for at du er du. En kaffe, ja. Og så trener vi på en... Skjønner du nå? Sånn, ja. Mye bedre. Se der. Det var kjempeflink. Det var veldig bra. Det var kjempeflink, Jørgine. Herregud. Og du ser jo litt redd ut. Jeg er veldig redd. Skeptisk. For jeg skjønner ikke hva du driver med.